Og velkommen til en ny økt med trening med mening. I dag så skal vi altså det først og fremst ha oppvarming. Og så skal vi da gå over og ha en styrkedel. Og så til slutt skal vi da ha uttøyning med Marte. Ja, vi kan starte med oppvarmingen. Og da er det her med oss. Bare følg etter meg, så skal jeg vise dere hva vi skal gjøre. Ved idrettssenteret i Florø er det klart for ukas trening med mening. Trening med mening er et tilbud til deltakerne på intro og er et samarbeid mellom innvandrersenteret og skolens idrettslinje. Vi er jo nærmeste nabo til Florø videregående skole, der de har idrettslinje. Og siden vi da har lokale i et idrettssenter der idrettslinje også har sin undervisning, så fant vi det naturlig at vi kunne spørre de, fordi vi syns at kroppsøving eller fysisk fostring har sin naturlige plass i et ukesprogram for det som blir veldig mye teori og stillesitting, også for innvandrere. Det spesielle med trening med mening er at det er organisert som en elevbedrift, der idrettselevene selv organiserer trening og samhandling. Resultatet er et unikt integreringstiltak, både for brukerne og trenerne. I tillegg til at vi har fått øving i faget, så har vi også blitt kjent med andre kulturer og andre på en måte, da, folkegrupper. Eller på seg. Og vi har kanskje blitt litt mindre redde for dem. Blitt litt også forstått at de er vanlige, veldig kjekke folk. Ja, det er gøy. Hvorfor? Fordi vi har spillet med andre elevene. Ja, det er bra. Det er veldig bra. Altså, elevbedrifter i den videregående skolen er noe som blir veldig oppmuntret fra skolemyndighetene. Og alle skal gjøre det liksom, i den videregående skolen. Og hvis en da kan bruke for eksempel idrett eller andre aktiviteter som elevene likevel skal, eller har kunnskap om, og organisere det som en elevbedrift, så er jo dette en samhandling som gir mening for begge parter, som øker integreringsnivået, synes vi.